Ja, god formiddag alle sammen, og takk for at jeg får lov til å være her, og jeg må nesten si takk for oppmerksomheten. Jeg synes noen ganger det kan være overveldende, for jeg bare en liten insekt i den store sammenheng, og at folk har lyst til å prate med meg og alt det, det synes jeg veldig hyggelig. Ja, så er det sagt da. Jeg føler meg ikke noe særlig høy på pæra. Men jeg må få lov til å si, jeg har jobbet i litteraturarbeidet. Jeg har til og med vært ansatt i det norske adventistsamfunnet, den gang vi også var sammen med danskene i den vestnordiske union. Og da jobbet jeg i unionen, altså ikke i distrikten eller konferansene på slutten, da jobbet jeg med litteratur. Og det er derifra jeg kjenner Odd, som er litteraturmannen nedenunder, og jeg er alltid brent for litteraturen. Og for 30 år siden så var vi med på å bygge opp om en liten herskare med kolportører i Norge. Jeg vet ikke om dere har hørt om det. På Rosendal skole så samlet vi 115 mennesker en sommer for å kolportere. 115 stykker går fra dør til dør. Og da hadde det blitt bygd opp gjennom mange år, når vi startet så forsiktig der henne i Sola, med nyttårstreffet i 1988, og vi var 15 stykker. Vi bestemte oss for at neste nyttår så skal vi være dobbelt så mange, og da var vi 40 stykker, og neste nyttår så skal vi være enda dobbelt så mange, og så økte og økte for hvert år, både sommeren og på nyttår. Og vi endte opp med å bli noen 100 stykker. Og det er så vidunderlig å se at ideen fortsetter. Det at vi er samlet her denne sommeren, det er bare en fortsettelse. Det er den samme ideen som ligger bak, at Guds folk skal komme sammen og bli oppmuntret når det gjelder adventbudskapet. Så det er noe vidunderlige ting det. Og derfor vil jeg annonsere, og meg og Odd har snakket om det nedenunder, og vi har en tradisjon at jeg gir en liten leksjon på de bøkene som er tilgjengelige nede. Og folk må gjerne fordømme meg for at jeg ikke anbefaler hver eneste bok som er der nede. Men det er noen bøker jeg virkelig anbefaler. Og etter kveldsmaten så skal jeg ha en liten sesjon der på en times tid. Så når vi har spist oss gode mette, så er dere velkommen til å høre på min utleggelse av hva jeg mener om hva som er oppbyggelig og hva som ikke er oppbyggelig. Og så kan verden si akkurat det de vil, for vi lever i en fri verden, og jeg har lov til å uttrykke mine dype overbevisninger. Og så kan folk være uenige med det. Er dere ikke enige i det? Sånn det skal være. Ja, og så har vi et annet prosjekt, som faktisk talt begynte i det forrige millennium. Det begynte i det forrige millennium. Og allerede da hadde man jobbet i årevis på dette prosjektet, som heter Den skandinaviske adventismens begynnelse og vekst. Og bare for et par måneder siden, så kom den ut av trykken. Og verket ble påbegynt for 40 år siden eller noe sånt, og det kom ut av trykket, skrevet av Terje Johannessen en kristiansander. Og det er jo egentlig veldig unikt, og det er i tre bind, 1200 sider, og det har dere altså anledning til å kikke på nedenunder, og ta med dere et sett. Det er faktisk alt billigere, det er trygt i Danmark på økotrykk, men det er billigere for dere å kjøpe det i Norge, så det kan lønne seg for folket. Nå er det nok med reklame, jeg har to andre reklameinnslag, så det tar jeg i morgen, så vi fordeler det litt da. Så... Og ja, la meg bare begynne å si, hadde vi bønn her? Vi hadde ikke bønn. Nei, det er det jeg mener også. Ja, skal vi be til Gud. Kjære gode Gud i himmelen, vi kommer frem for deg i Jesu Kristi dyrebare navn, og vi ber om at den hellige ånd må bli utgitt til oss nå. Vi takker og priser deg for ditt ord. Vi takker og priser deg for at vi kan være sammen her og bygge hverandre opp og glede oss over hverandres fellesskap. Vi takker for god forkynnelse. Vi takker for rammene er perfekte rundt dette stevnet med god mat og hyggelige mennesker. Vi takker deg for alt dette. Vi trenger, gode Gud, et ekstra påfyll av kunnskap om det som har vært og det som skal komme. Ber deg at du må gi oss rom i våre hjerter og i våre sinn, til å lagre den informasjonen og vurdere den informasjonen og bruke den informasjonen når den trengs å bli brukt i fremtiden. Velsign du oss.
Jeg ber deg i Jesu Kristi dyrebare navn. Amen. Ja, når det gjelder det vi snakket om i går, så er det et følsomt punkt som jeg bare vil nevne med en gang. Grunnen til at den protestantiske bevegelse har blitt klassifisert en del av Babel, den frafallende protestantiske bevegelse har blitt kalt for Babylon i ettertid, det er på grunn av at det de forkastet rundt 1844, det var noe veldig viktig i Guds verk. For å forstå de tre englers budskap, må man forstå det historiske fortolkningsprinsipp. Det er fire forskjellige måter å forstå profetiene på i dag. Og det ene av de er det historiske fortolkningsprinsippet. Og det var det fortolkningsprinsippet protestantene stod for. Og det fortolkningsprinsippet var standard blant alle protestanter inntil for 200 år siden. Så når den protestantiske verden forkastet millerittbevegelsen, så forkastet de også det historiske fortolkningsprinsippet. Så forkastet man også mulighetene til å forstå de tre englers budskap. Og det var så alvorlig. Dette budskapet som skal avslutte verdenshistorien, de tre englers budskap, hvis man forkaster noe som er nøkkelen til å forstå det, så er det veldig alvorlig i Guds øyne. Og jeg skal lese dette sitatet som jeg leser overalt hvor enn jeg reiser i Skandinavia. Så leser jeg dette sitatet. Og det er dypt og tungt og voldsomt sitat. I den boken her, det skal skje de siste dager. En vidunderlig bok. Der står det. På en side 47, og noen av dere har hørt det, jeg har lest opp 10 ganger dette. Men repetisjon er alle mødres lærdom, visst nok. På en helt spesiell måte er syvende dags adventistene blevet sendt til verden som vektere og lysbærere. Den siste advarsel til en verden der går sin undergang i møte, er blevet dem betroet. Et vidunderlig lys fra Guds ord skinner på dem. De har fått en gjerning av den aller største betydning, forkynnelsen av den første, annen og tredje engels budskaper. Intet annet arbeide er av så stor betydning. Intet annet arbeide er av så stor betydning. De skal ikke tillate noe annet at oppdage deres sinn. Så viktig er de tre englers budskap. Og de tre englers budskap er egentlig det jeg skal snakke om nå. Selv om tematisk så er det noe som foregår i en helt annen tid. For du vet, det er et uttrykk som sier at den tidligste menighet formet evangeliet. Middelaldermenigheten deformerte evangeliet. Og 1500-tallets protestanter reformerte evangeliet. For at vi skal forstå reformasjonen, så må vi også forstå deformasjonen. Og for å forstå deformasjonen, så må vi forstå formasjonen. For det hele begynte med å bli formert der i Nytestamentsmenigheten. Der ble evangeliet lagt ut for oss. Veien til frelse, og hvordan oppnår vi veien til frelse? Selvfølgelig, en og alene gjennom Jesus Kristus og den hellige ånds virke i vår liv. Så det ble etablert der. Og i den anledning så kan vi lese noe av det Paulus skriver i Apostlenes gjerning og kapittel 20. Og der har vi Paulus som er på vei til pinsefesten i Jerusalem. Og han har reist hele veien fra Italia, eller fra Grekenland, og han er nå på vei tilbake, og han vil ikke stoppe i Efesus. For hvis han stopper i Efesus, så vet han at det kommer til å dra ut noe voldsomt, og da kommer han ikke til å nå frem til Jerusalem, så han kan feire pinsen der sammen med sine jødiske venner. Ikke det at han følte seg forpliktet til å feire på pinsen, men der ville han møte mange mennesker som kom fra hele verden. Jødiske emigranter og fra hele verden. Og de ville da samle seg i Jerusalem, og da kunne han fortelle evangeliet om Jesus Kristus. Så for han så var det en enorm evangelisk mulighet der. Og når han kommer forbi Efesus, så stopper han i en by som heter Milet. Og der kaller han på lederne i Efesus, for han hadde jo jobbet i Efesus lenge, han hadde gitt hele livet sitt i Efesus-menigheten.
Og så siger Paulus her i det 20. kapitlet, kanskje det mest alvorlige kapitlet i hele apostlenes gjerninger. Og det er nogle voldsomme ord han uttrykker der, og vi burde lægge mærke til det som står skrevet der. Fra vers 25. Og nu se, jeg ved at dere aldrig mere skal se mit åsyn. Han var jo lidt profetisk også. Han havde et profetisk gangsyn, det kan vi sige. Alle dere som jeg gik omkring ibland og forkyndte rike, ingen af de skulle se han mere, for han vidste han skulle gå til sin død. Vers 26. Derfor vitner jeg for dere på denne dag, at jeg er ren for alles blod. For jeg holdt ikke noe tilbake, men forkyndte dere hele Guds råd. Så gi da akt på dere selv og på hele den jord som den hellige ånd satte dere til tilsynsmenn i, for å vokte Guds menighet som han vant seg ved sitt eget blod. Og det kan vi nesten ikke fokusere nok på, det at Jesus vant seg sin menighet gjennom det blodet han utgitte på Golgata 3. Og uten det blodet så er det jo selvfølgelig umulig å bli frelst. Problemet i vår tid er at noen sier at Satans sine fristelser er sterkere enn dette blodet. Men det er løgn. Dette blodet er det sterkeste. Den sterkeste kraft som finnes i hele universet. Og det er kjærlighetens kraft. Det er ingen kraft som er sterkere. Den er sterkere enn døden til og med. Dette blodet som Jesus utgitte på Golgata 3. Vers 29. Jeg vet at efter min bortgang skal det komme glupende ulver inn blant dere, som ikke skåner jorden. Ja, blant dere selv skal det fremstå menn som fører forvent tale for å lokke disipler etter seg. Så det er motivasjonen. Våg derfor å komme i hu at jeg i 3 år ikke holdt opp hverken natt eller dag og formane hver eneste en med tårer. Dette skrev Paulus tidlig på 60-tallet, antageligvis. Og det var profetisk ord som gikk i oppfyllelse. Og etter at Paulus dør, og etter at de andre disiplene dør, så er det bare en disippel tilbake, apostel. Og hvem er det? Det er Johannes. Og Johannes dør etter tradisjonen rundt århundre. Men han er den som sist skriver noe i vår Bibel. Og inntil Johannes' tid, så var der en viss kuskus i menigheten, slik at Gud kunne kontrollere ting i menigheten gjennom sin apostel Johannes. Fordi folk hadde respekt for Johannes. Han hadde vandret sammen med Jesus, og han var den elskede apostel. Så Johannes var den absolutt store autoriteten i Guds menighet, helt frem til århundre cirka. Og når han dør, ja, så åpnes alle sluser. Og den onde setter massive angrep inn på å forfalske Guds evangelium. Forfalske det som er rett og sann bibelsk teologi. Og han lyktes til en viss grad. Men takk og pris, så har disse tingene blitt forutsagt i Bibelen, at det skulle komme en tid hvor man skulle falle fra den sanne lære. Og de visste også at en dag så kommer antikristen. Og den ideen som akademikeren i dag fantaserer om, at antikristen skulle være keiser Nero og Antiochus Epifanes, det er den største løgnen som tenkes kan, altså. Det henger ikke på greip. Fordi Bibelen selv sier at antikrist skulle komme i fremtiden i forhold til det som Johannes har skrevet århundre. Så når vi er i århundre, og Johannes skriver sine siste ting i Johannes brev og hans evangelium og Johannes åpenbaring, så står det klart og tydeligt der at antikristen har ikke kommet, men antikristen skal komme i fremtiden en gang. Og at teologen i dag arrogante kan si at antikristen var keiser Nero, det er en direkte kortslutning når det gjelder bibelsk teologi. Det står rett ut i Bibelen, jeg skal vise det for dere, ok?
Gå til 1. Johannes brev. Det eneste sted i Bibelen hvor det står ord antikrist rett ut. Ingen andre steder står dette ord. Det var første gang i historien at dette ordet ble konstruert. For man kunne bruke andre ord på det. Man kunne bruke pseudomessias. Og man kunne bruke flere ord på det. Men Bibelen valgte å kalle denne makten for antikrist. Og den ble kalt for andre ting også gjennom Bibelen. Du vet at hvor mange ord har vi på den antikristen? Jo, lille horn har vi. Det er antikristen, ikke sant? Fortapelsens sønn. Dyr som kommer opp av havet. Et annet uttrykk på antikristen. Så vi kan si at kjært barn har mange navn, men ukjære barn har også mange navn. Så første gang i historien vi blir konfrontert med antikristbegrepet, det er i 1. Johannes brev. Skal vi gå der? Så skal vi se hva Johannes sier om det. Første Johannes brev, og da går vi til kapittel 2. Og der står det i vers 18. Ok? Og det er altså første gang vi blir kjent med begrepet antikrist, selv om Bibelen er veldig kjent med denne skikkelsen. Det er en skikkelse som bærer mange navn. Her har vi den, vers 18. Mine barn, det er den siste time, skriver Johannes, og det er like før århundre han skriver dette. Nå er det siste som er skrevet i vår kanoniske skrift, Bibelen. Mine barn, det er den siste time, og som dere har hørt at antikrist kommer. Legg merke til at dere har hørt at antikrist kommer. Han sier det rett ut her. Så er det og nå kommet mange antikrister. Det er helt åpenbart at den store antikristen med stor A, den er enda ikke kommet. Men de små antikristene, de er kommet. Er det små antikrister i verden i dag? Ja, vær du sikker. Alle som er styrt av en demonisk ånd, de er små antikrister. Spesielt jo mer kristelig en demonisk ånd blir, jo mer antikristelig blir han. Og jo mer forførersk blir han. Så jo større kristelig kappe man tar på seg, jo farligere gift er det. Og det er sånn det noen opererer. Du vet, hvis den onde kommer med to horn og Dracula-tenner og blod fosser ned og sier, «Jeg er Satan, strekk ut hånda de som vil ta dyres merke her i forsamlingen». Vil han ha stor suksess her i forsamlingen? Nei, jeg tror vi ikke vil strekke ut hånda da. Men hvis han kommer listende sånn, og så han kaller seg for Jesus og en god kristen og alt dette her, det er så mye lettere å ta imot det. Og Satan kaller seg for det ofte. Så står det videre. Så er det og nå kommet mange antikrister. Derav skjønner vi at det er den siste time. Så Johannes forstod det som den siste time. Altså, vi er kommet ved verdens ende. Men antikristen har enda ikke kommet. Så går vi ned til vers 22. Hvem er løgneren uten den som nekter at Jesus er Kristus? Dette er antikristen som nekter Faderen og Sønnen. Det går an å benekte Jesus ved sine gjerninger. Det går an å benekte Jesus ved bekjennelse, uten at man behøver å være et ateistisk monster. Så det står det klart og tydelig i Titus brev også. Vers 23. Vær den som nekter sønnen, har heller ikke faderen. Den som bekjenner sønnen, har også faderen. Så går vi til neste sted. Det er i kapittel 4, vers 3. Og enda står det ikke noe sted her at antikristen har kommet. Små antikrister, de har kommet. Men ikke den store, den med stor A. Her står det i vers 3. Vi kan ta det vers 1, 2 og 3. I elskede, tro ikke enhver ånd, men prøv ånden om de er av Gud. For mange falske profeter har gått ut i verden. På dette skal dere kjenne Guds ånd. Hver ånd som bekjenner at Jesus er Kristus kommet i kjød, er av Gud. Og hver ånd som ikke bekjenner Jesus er ikke av Gud. Og dette er antikristens ånd, som vi har hørt kommer. Og den er allerede nå i verden. Hva er det som er i verden? Er det antikrist, eller er det antikristens ånd som er i verden nå? Antikristens ånd, ikke antikristen, men antikristens ånd. Og antikristens ånd kan du kjenne på det at den benekter at Jesus har kommet i kjød. Med andre ord, den benekter at Jesus er et virkelig menneske. Jesus er hevet en halv meter over bakken, og så har han en sånn glorie bak hodet sitt. En sånn annerledes Jesus. En Jesus som er sterk og full av guddommelighet, men han er liksom ikke det perfekte eksempel, for han er så suverent overlegen oss andre mennesker.
Og til og med mora hans, Maria, hun var ikke som oss andre mennesker, for hun var født uten det man den kan kalte for arvesynd. Og hennes liv var 100% ren. Det er katolsk doktrine i dag. For å være en god katolikk, så må du tro at Maria levde komplett syndfritt. Og det ble, ja. Det er umulig, ja. For i Bibelen så står det at alle har syndet og fattet Guds ære. Og det er bare en som er syndfri som har vandret her i denne verden. Og hvem er det? Det er Jesus Kristus, og det er veldig falsk. Og det er en oppfyllelse av det som står her. Og ikke nok med at Maria var født uten samme egenskaper som oss. Hun levde syndfritt. Men når hun kom ved veis ende i denne verden, hva skjedde ifølge ex-katedra-utsagnet til paven når han er ufeilbar? I 1950 så blir det uttalt at hun ble tatt direkte til himmelen. Så hun døde ikke engang. Hun er der oppe. Og faktisk talt så kan du be til henvende deg til henne med dine lengsler, med dine byrder. For du vet, hun er Jesu mor. Ikke bare er hun Jesu mor, hun er faktisk talt Guds mor etter katolsk teologi. Det er voldsomt. Og det er det som her står delvis profetert, at antikristens ånd skal si at Jesus ikke har kommet i kjød. For han har nemlig ikke kommet i kjød i denne forståelsen av kristologi. Så det var det sitatet. Og så tar vi det neste. Og det står i 2. Johannes brev. Og så står det vers 7. For mange forførere er gått ut i verden som ikke bekjenner at Jesus er Kristus, kommet i kjød. Dette er forføreren og antikrist. Og det står ingenting når han kommer her. Men vet du hvor det står når antikristen skulle åpenbares? Det står i 2. Tessalonikerbrevet, kapittel 2. Der står det rett ut. Der står det, går ikke an å ta feil av det. For det er basert på Daniels bok, og det syns teologer godt om. Og det er ikke noe veldig stor uenighet om at Paulus har funnet noen ting der i Daniels boken som han bygger videre på. Så han har hatt noen Daniels-seminar der i de forskjellige menighetene, og han skriver der til tessalonikerne, som han kanskje også har hatt et slikt seminar hos. Og så skriver han der i det andre brevet til tessalonikerne. Og Johannes brevet har i alle fall ikke sagt at antikristen skulle være der i det første århundrede, så vi kan forvente den et annet sted. Så står det her i det andre kapitlet, i 2. Tessalonikerbrev, kapittel 2. Og det er et såkalt apokalyptisk kapittel, dette. Så står det vers 1. Vi ber dere, brødre, vedkommende vår Herre Jesu komme, og vår samling med ham. Spørsmålet er her, når det gjelder Jesu gjenkomst, hva er det som skal skje mellom vår tid og Jesu annet komme? Fair enough. Godt spørsmål. Vers 2. At dere ikke så snart må la dere drive fra vett og sans, eller la dere skremme hverken ved noen ånd, eller ved noen tale, eller ved noe brev, liksom det skulle være fra oss, skriver Paulus, som om Herrens dag sto for døren. Den sto ikke for døren. Paulus visste meget godt at det skulle skje mange ting. Paulus visste ikke om dag-og-prinsippet. At disse dagene til Daniel, det lille hornet som skulle operere i 3,5 år, det vil si 1260 dager, og han visste ikke at en dag var det samme som et år. For hvis han hadde visst det, så visste han at det tar jo mer enn 1000 år til Jesus kommer igjen en annen gang. Og det var skjult for deres øyne. Det var for at ikke de skulle bli mismodige. Hvis Gud hadde forklart dette her dag-og-prinsippet fullstendig på dem, de ville bli så motløse, leve i denne verden i 1000 år til. Jeg tror ikke jeg holder ut dette. Og kan du tenke deg, hvis vi fikk beskjed nå at det er nok 500 år til Jesus kommer igjen, hvordan hadde vi taklet det? Det har blitt nervesammenbrudd. For mange av oss holder nesten ikke ut å bo i denne verden. Hadde det ikke vært for kona, så hadde jeg bare gitt opp, tror jeg. Så, vers 3. La ingen dåre dere på noen måte. Før Jesus kommer igjen, for først må frafallet komme. Ikke sant? Frafallet har ikke kommet for full maskin. Paulus har sagt at når jeg dør, så blir slusen åpnet opp, men det var noe som voktet det, og det var Johannes. Og helt til Johannes tid så var ikke slusen åpnet. Men når han døde, så begynte Satan å legge den ene taktikken etter den andre. Og vi vil se det. Vi vil se det, klart og tydelig.
La ingen dåre dere på noen måte, for først må frafallet komme, og syndens menneske åpenbares. Og hva sier Paulus? Han sier, syndens menneske har ikke blitt åpenbart enda. Syndens menneske skal åpenbares etter frafallet har funnet sted. Og så, før Jesus kommer tilbake, så vil antikristen, syndens menneske, åpenbares. Helt klart. Så står det videre. Fortapelsens sønn, syndens menneske, åpenbares, fortapelsens sønn. Vers 4. Han, og dette er antikristen, det er de lille horene, det er dyret som kommer opp av hav i åpenbaringen 13, det er antikristen. Han som står imot og opphøyer seg over alt som kalles Gud eller helligdom. Og hvor hadde Paulus dette fra? Daniel 7 og Daniel 8. For i Daniel 8 så skulle antikristen briske seg mot helligdommen og kaste sannheten til jorden og tråkke på den. Så det er åpenbart at Paulus har hatt en kikk på Daniel her. Så han setter seg i Guds tempel og gir seg selv ut for å være Gud. Og det er forunderlig. For alle protestanter fra Martin Luthers tid og helt fram til 100 år siden, 150 år siden, så mente protestanten at dette vesenet her må være den romersk-katolske kirke. Mente det samlet. Det kan ikke være noen annen, for det er det lille hornet, det er den antikristen, det er det som kommer opp av havet. Så her står det altså, så han setter seg i Guds tempel og gir seg selv ut for å være Gud. Det er derfor vi kaller det for en pseudomessias. Ikke en nødvendigvis en ateist, men en som er i stedet for. Og antikrist, hva betyr det? Det er to greske ord, anti og Kristus, som er slått sammen. Og Kristus, det vet vi, det betyr salvede. Ikke sant? Norsk salvede, gresk Kristus, og hebraisk Messias. Messias. Så Kristus, det er klart. Det er den spesielt utvalgte. Og anti, hva betyr det? Ja, det er sånn vi forstår det i 2017. Men når Paulus skrev dette, hvordan forstod man det da? I stedet for, ja. Du kan gå gjennom alle de gangene i det nye testamentet hvor anti har blitt brukt, og det blir brukt for i stedet for. Akkurat som når jeg går på skolen og så er læreren syk, så kommer det noe i stedet for den syke læreren, og hva kaller vi den læreren? Vikar, ja. Ja, anti. Ja, anti. Det er vikar. Og så, ja, nettopp, du fanger det. I morgen så skal vi utbrodere det temaet i en hel time. Bare, jeg kan ikke si kos oss med det, for det er jo forferdelig, det er jo smertelig. Det er jo smertelig ting. Men for at vi skal forstå de trengers budskap, så er vi nødt til å ha disse tingene på plass. Beklager. Og vi er såpass smarte i den forsamlingen at du kan aldri gå på den der at, ja, men du hadde ikke kapasitet til å forstå de tingene. Du kan aldri spille på det. For du er så smart, du som sitter der i forsamlingen, du kan fint forstå disse tingene. Ok, vers 4. Han som står imot og opphøyer seg over alt som kalles Gud eller helligdom, så han setter seg i Guds tempel og gir seg selv ut for å være Gud. Minnes dere ikke at jeg sa dere dette da jeg ennå var hos dere? Så Paulus hadde snakket om dette. Han hadde hatt Daniels seminar mange steder. Og du vet, den største profetien i Bibelen, i alle fall etter mitt skjønn, den største profetien i Bibelen, den finner du i Daniel 9. Og den beskriver tidspunktet for når Jesus skulle bli døpt, og når Jesus skulle korsfestes, og når evangeliet skulle gå ut til hedningefolkene. Årstallene står beskrevet der. Og nå vet vi, sier Paulus, og nå vet dere hva som holder igjen. Så han først skal åpenbares i sin tid. Med andre ord, hva var det på Paulus sin tid som holdt igjen så antikristen ikke kunne komme? Det var jo selvfølgelig Romerriket. For Romerriket regjerte over hele den da kjente verden. Og de begynte å regjere sånn i det andre århundrede, før Kristus. Og så fortsatte de å regjere. Og når var det de møtte sin kollaps? Det var offisielt ifølge historiebøkene 476 etter Kristus. Da faller det, for da er den siste keiseren i Roma, Romulus Augustulus, og han blir fjernet, og Odoaker blir satt inn på tronen som er en barbarer, og en germaner, og jeg tror han er arianer også. Og dette var
Dette skjedde altså 476, så antikristen kunne ikke åpenbares så lenge romerriket regjerte i denne verden. Og det har vi fra Daniel 7. For i Daniel 7 så står det at fire dyr skulle komme opp, og ut av det siste, det romerske dyr, skulle komme opp ti horn, og blant dem skulle lille horn komme opp som antikristen. Og det er det Paulus her har forstått når han skriver: «Minnes dere ikke at jeg sa dere dette da jeg like var hos dere? Og nu vet dere hva som holder igjen, så han først skal åpenbares i sin tid. For lovløshetens hemmelighet er alt virksom.» Så på Paulus sin tid så var det en tid med lovløshet. Og Satan var meget aktiv. Men de profetiske aktørene, de hadde ikke kommet på scenen enda, for det var ikke deres tid enda. Men i tidens fylde så kommer de. Akkurat som Jesus kom til denne verden ifølge Galaterne kapittel 4:4, i tidens fylde. Når tiden var moden for det. For lovløshetens hemmelighet. Hva betyr lovløshet? Anomia. Det betyr å være løst fra loven. Og det mest essensielle i Guds ord, det er Guds lov og Jesus Kristus. Og hvis du er løst fra den ene halvdelen av det som er så vesentlig i den kristne tro, jamen, da har du jo mistet alt av gangsyn. Fullstendig alt av gangsyn. Så her har vi altså lovløshetens hemmelighet. Det er et hint til oss at denne makten vil drive med lovløshet. Vil drive og gjøre noe med Guds lov. Det er et hint til oss om at den antikristen vil være lovløs. Og har du lest i Daniel kapittel 7, vers 25? Der står det at han skal tenke på å forandre tider og lov. Og i den gamle oversettelsen står det hellige tider og lov. I den gamle norske oversettelsen. Så lovløshetens hemmelighet er alt virksom. Bare den som nu holder igjen ryddes av veien. Og hvem er det som holder igjen? Romerriket. Og vet du noe? De var enige om dette i den kristne kirkehistorie. Vi i dag som har kommet så mye lenger, mange i dag skjønner det ikke, men de første kristne, de som levde helt fram til 400-tallet, de skjønte alle sammen at romerriket må først kollapse, og da kan antikristen komme. Og Tertullian, han forstod det meget godt, denne første latinske teologen, han forstod det så godt at han oppmuntret folket og sa: «Vi må be for at romerriket må fortsette», og dette var på 200-tallet. «Vi må be om at romerriket må fortsette, for det som kommer etter romerriket, det er 10 ganger verre. Så la oss be at romerriket må fortsette.» Han skjønte det, men kristenheten i dag skjønner det ikke. Og man sier at Nero er antikrist. Altså, man har altså ikke forstått det da. Man er så langt vekke. Så må Gud hjelpe oss alle sammen. For lovløshetens hemmelighet er alt virksom, bare at den som nå holder igjen ryddes av veien, og da skal den lovløse åpenbares. Når romerriket er vekke, på 400-tallet. Og det forteller alle historiebøker oss, hvor lenge romerriket holdt på. Og da skal den lovløse åpenbares. Han blir kalt for den lovløse. Den lovløse. Altså som ikke har respekt for de 10 Guds bud. For den høyeste lov i Bibelen, det er de 10 Guds bud. Og hvis du er lovløs, den lovløse, så har du ikke respekt for det. Og det har vedkommende makt bevist. Han som den Herre Jesus skal fortære med sin munns ånde og gjøre til intet ved åpenbarelsen han sitt komme. Andre steder står det at antikristen vil bli ødelagt når Jesus åpenbarer seg i skyen. Den lærer i Bibelen. Det er akkurat det som står her også. Og hans komme skjer efter Satans kraftige virksomhet med all løgnens makt og tegn og under. Og det skjedde i historien. For når vi går tilbake og leser kirkehistorien, så ser vi at det skjer noe helt spesielt, helt i begynnelsen av det første århundret. Da settes frafallsmaskineriet i gang for alvor. Og jeg skal lese opp noen punkter for deg av det som skjedde rundt 135 etter Kristus, altså bare en generasjon etter at den siste disippel er død, Johannes. For eksempel, rundt 140 etter vår tidsregning, så blir det laget et evangelium som heter Evangeliet etter Thomas. Thomas var en av disiplene. Og her har vi altså et falskt dokument,
En som prøver å pervertere kristendommen med noen falske doktriner, og så skriver han et helt skriv som han kaller for Thomas Evangelium. Og så legger han det vekk. Og i det evangeliet står det mange farlige vranglærer. Sånn som sjelens udødelighet, sånn som flere andre ting som er veldig farlige for oss kristne. Og dette blir spredt rundt, og så begynner folk å tenke, ja, men det var Thomas, det var Thomas. Og der er faktisk talt en advarsel i Efesus-brevet i de 7 menigheter. Husker du hva Johannes, eller hva Jesus sier til Efesus-menigheten? Og det er relevant når vi snakker nå om Thomas-evangeliet, og når vi snakker om andre evangelier, for eksempel Epistle of Barnabas, eller Barnabas brev, som vi vet er falskt i dag. Skrevet av en som gjør seg ut for å være Barnabas, men det var ikke Barnabas. Og hvorfor brukte de disse navnene? Jo, for å høyne autoriteten, for at folk skulle tro, wow, det er jo en disippel. Det er jo en disippel av en disippel. Wow, dette, da må jo folk høre på det. Så hva er det, Johan, hva er det som står i andre kapitlet i Johannes åpenbaring? Der står det i, ja, vers 2. Jeg vet om dine gjerninger, og ditt arbeid, og ditt tålmod, og at du ikke kan tåle de onde. Du har prøvd dem som sier de er apostler, sånn som Thomas. Du har prøvd, ja, men han var jo etterpå, men det var lignende saker i det første århundrede. Du har prøvd dem som sier de er apostler, og ikke er det, og du har funnet at de er løgnere. Du har funnet at de er løgnere. Så vi må være kritiske. Vi må teste alle skriv. Og de skrivene som er i denne Bibelen, de har blitt testet på kryss og tvers. De har gått gjennom ildovnen, og de er blitt godtatt som det kanoniske ord. Disse bøkene som er i denne boken, de har faktisk alt en samlet kristenhet bestemt seg for. Det er Guds ord. Tenk så fantastisk. Vi behøver ikke å diskutere hvilke bøker som skal være i Bibelen. Vi er alle enige om det. Vi er enige om fundamentet. Så derfor kan vi ha dialog, derfor kan vi snakke med grunnlag av dette fundamentet. Og det var derfor Paulus kunne reise rundt og snakke med jødene, for de hadde samme fundament. De hadde det gamle testamentet. Og derfor kunne han argumentere ut fra den samme basisen. Og det kan vi også når vi snakker med kristne mennesker fra forskjellige kirkesamfunn. Så kan vi resonere. Kan vi si, ja, men Bibelen sier sånn og sånn. Hva sier du til det? Jeg har ikke noen svar på det, men hva mener du om det og det og det? Det er å resonere. Og det er sånn Gud vil at vi skal resonere. Det står om de er berøret at de hadde et edlere sinn enn de som var i Thessalonika. Hvorfor det? Jo, for de gransket skriftene daglig for å se om det var riktig det Paulus hadde forkynt til dem. Og derfor sier jeg samler ikke på disipler, og jeg har ikke noen disipler som jeg vet om. Og grunnen til å forhindre det er å bare si du må være så kritisk til alt jeg sier. Ikke tro på noe av det jeg sier. Gå hjem og teste. For det kan være en stor løgn. Og jeg har sagt, jeg tror 50 ganger, at tenk hvis det er en jesuit som prøver å infiltrere. Spre vranglære iblant oss. Gjør oss motløse. Ikke har lyst til å møte Jesus når han kommer igjen en annen gang. Tenk altså, du må teste alt jeg sier. For innimellom så er det feil som sniker seg inn. For vi er mennesker. Og som jeg har sagt før, så er det bare et vesen som ikke har de feilene når de uttaler seg offentlig på vegne av hele folket. Men det er slik feil, så du må teste etter. Det var evangeliet til Thomas. Det ble laget ca. 140. Og samtidig med dette så sto det frem en som hette Valentinus i Rom, som var en ekstremt åndelig, vi kan si en gnostiker på mange måter. Han hadde en stor pakke fra de greske filosofer og nyplatonistiske ideer, og han var okkult, han hadde alt sammen, og samtidig var han veldig interessert i kristendommen og var en del av den kristne menighet. Men han var en av de aktive til å bryte ned den kristne tro. Det var en annen som hette Marcion, og han var også rundt denne tiden. Marcions kanon, hadde hørt om det. Marcion, han utfordret den Bibelen man hadde på det tidspunkt. Han sa, ja, den boken skal ikke være i Bibelen, og den skal ikke være der og der. Så han laget en ny kanon, det vil si en ny rekke med de bøker som skal være i Bibelen. Og det fikk jo de konservative til å tenke, vi må visst sjekke opp i dette her mer. Så han var en sånn en ekstrem vranglærer som florerte i Rom i disse dager. Alle vet om denne personen. Og så har vi jo selvfølgelig
Barnabas-brevet, som var veldig antijødisk. Så det som var holdningen i den tid, umiddelbart etter Johannes døde, holdningen var at vekk fra alt som lukter av jødedom. Vekk fra alt som lukter av jødedom. Og i den prosessen selvfølgelig, så begynte jo etter hvert kristen å spise svinekjøtt, så begynte kristen å holde søndag, og så begynte kristne å tro på sjelens udødelighet, som platonistene gjorde, og så begynte det bare å skli ut alt sammen. Og en som blir født i 110 eller 100, samtidig som Johannes dør, han heter Justin Martyr. Og Justin Martyr er en veldig dyktig fyr. Han er den første store kristne skribenten vi har i den kristne kirke etter at Bibelen er avsluttet. Og Justin Martyr, han hadde sånn en lengsel etter å overbevise hedningene til den kristne tro. Og han visste godt at hvis han skulle kunne snakke med de hedenske filosofer, ja, men så var han nødt til å legge sine argumenter ned på deres nivå. Og i den prosess så kom han i skade for å være antijødisk. Så kommer han i skade for å introdusere søndagshelligholdelse for første gang. Så kommer han i skade for å si at ja, men de kristne i Roma, de holder søndagen hellig. Og der kommer en masse andre abstinenser eller bivirkninger ut av dette. Og Justin Martyr var en god mann. Han ble kalt for Justin Martyr fordi han blir martyrdrept. Han ga sitt liv for Jesus. Det gjorde også Origenes. Og disse var gode mennesker, men de hadde noen skavanker i sin karakter på en eller annen måte. Sånn som Lir og Edvin Frum. Jeg sa jo noe stygt om han i går. Jeg sa han stod bak den Questionson doktrin som har gjort en del vondt i vår menighetshistorie. Men Lir og Edvin Frum, han er et geni. Han har skrevet dette her enorme verket på 4000 sider som heter Prophetic Faith Over Fathers. Du kan laste det ned gratis fra internett. Det er den mektigste og mest omfattende historien om hvordan folk har forstått Daniel åpenbaringen gjennom tidene. Helt tilbake fra Daniels tid og helt opp til vår egen tid. Han skrev 2000 sider om de dødes tilstand. Og vet du noe? Mange evangeliske kristne teologer i denne verden, de har lest disse tingene. Og noen av dem har blitt overbevist om at de vil ikke tro lenger på sjelens udødelighet. Og det er Leroy Edvin Frum som har ledet dem på denne veien. Han har åpnet øynene der, og samtidig så skriver han Questions on Doctrine. Vanskelig å få. Så når jeg treffer adventister av det der hårde sementslaget, som er så veldig imot Lir og Edvin Frum, jeg ber dere inntrengende, les Prophetic Faith, så vil du forstå at han er en fantastisk skribent. Og vi skal ikke se ned på han. Og Questions on Doctrine er faktisk talt, hvis du glemmer de syv punktene, de små, ørsmå syv punktene, så er Questions on Doctrine noe av den beste boken som vi har skrevet. Unnskyld at jeg sier det. Den ble skrevet for det formål med de syv punktene. Men den ble skrevet veldig godt. Ok, så det var altså Justin Martyr. Han blander Bibelen med gresk filosofi. Han forstår det. Skal han kunne vinne hedningene for Jesus, så er han nødt til å komme ned på deres nivå. Men det er ikke riktig at vi skal komme ned på deres nivå for å vinne dem for Jesus. Har dere hørt i dag det snakkes? Hvordan skal vi vinne det moderne mennesket? Hvordan skal vi vinne de postmoderne? Har du hørt det? Ja, vi skal vinne de postmoderne ved å forkynne Jesus Kristus, og at hans blod kan rense oss fra all synd. Er det noen annen måte å forkynne Jesus på? Alle må høre det budskapet. Enten de er postmoderne, eller premoderne, eller ikke moderne i det hele tatt. Ja, så sånn er den saken. Der skjedde noe helt ekstraordinært i 135. For jødene hadde gått i opprør mot romerne i år 70, der kjenner til det. Og i Danmark, når du kommer inn i et rotete hus, så sier de i Danmark, hva sier de, Anneva, når du kommer inn i et rotete hus, og det er rot overalt, hva ser det ut som? Ja, det ser ut som Jerusalems ødelegg. Det sier danskene. Og vet du noe, vi har ikke det begrepet engang hos oss, har vi det? Nei, en kvinne møtte totalt uviten om Bibelen. Plutselig så sa hun, det ser ut som Jerusalems ødeleggelse her. Jeg tenkte, wow. Hun har vel aldri lest en bok i sitt liv. Hvor visste hun det fra? Men det er fordi at danskene vet ikke hvor det kommer fra. Men det kommer altså fra år 70. År 70. Jerusalems ødeleggelse, den var så total
at danskene bruger det i dag 2000 år etterpå. Ja, for rot, et rotete hus. Så når disse jødene gik i oprør mot romerne, ifølge Josefus så døde næsten 1 million jøder, og det var nogle grusomme scener der. Og Ellen White tar opp Josefus sine tanker og observationer og lægger det ind i det første kapitel imod historiens klimaks, den store strid. Det er basert på Josefus historie. Og der er altså 1 million jøder blevet dræbt. Det var så trist i de dager, at nogle af mødrene spiste deres egne babyer. Så grusomt var det. Det var den mest ulykkelige perioden i denne verdenshistorien, i den lille perioden, det mest ekstremt ulykkelige som tænkes kan. Og jøderne oplevede det nummer to, når de oplevede holocaust. Hvor mye skal de opleve, før de gir sig til Jesus? Hvor mye skal de opleve, før de tar imod Jesus? Vi må be for jødefolket. Gud elsker jødefolket. Gud ønsker, at jødefolket skal finde Jesus. Vi er alle enige om det. Og hvis der er nogen, som er nær til jødefolket, så er det denne forsamlingen, den syvende dags adventistene. Der er ingen i kristenheden, som er nærmere det. Vi har de samme dieten, vi spiser, vi feirer på den samme dag. Og vet du, i det hvite hus nå, så er det to sabbatshelligholdere. Og der kommer en tredje sabbatshelligholder innom av og til, og en fjerde kommer også innom. Så han har fire sabbatshelligholdere å forholde seg til Donald Trump om dagen. Er dere klar over det? Hvor mange visste det? Du visste det. Og hvem er de? Jo, den ene er jo Barry Black selvfølgelig, som graduerte fra Andrews University. Man er jo litt stolt av det da. Barry Black, han som er kapellan, sammen med den jesuitkapellan, to kapellaner. Og så har du jo boligministeren, Ben Carson. Han er jo ofte innom til Donald Trump. Og så har du svigersønnen til Donald Trump, som er en konservativ, altså som en konservativ jøde, som praktiserer sabbaten, kosher, alt sammen. Og så har du kona til denne svigersønnen, som er datteren til Donald Trump. Ja, og hun er jo også konvertert til jødedommen. Og når du konverterer til jødedom, så er du en jøde, selv om du er en danske på forhånd. Du er ikke dansk, du er jøde først og fremst da. Når du har konvertert som hedning, så kan du bli inkorporert som en fullstendig jøde der. Og det har denne datteren da, ved at hun er gift med denne jøden. Og så fire sabbatshelligholdere rundt seg. Jeg tror ikke vi skal forvente noen søndagslov i denne perioden. Tror du det? Jeg tror ikke der kommer noen søndagslov. Jeg tror Donald Trump vil bli advart alt for sterkt om det. Så vi kan ikke lene oss tilbake, for det er andre ting på gang. Og det skjer jo et annet sted, Rom, som er et veldig interessant sted. Så var det dette jødefolket som gikk i opprør. Og etter det opprøret, når 1 million jøder dør, så er det noen få tilbake. De blir tatt med som slaver, og de skulle visst være med og... Jeg har forstått at de ble solgt som slaver, og de levde ulykkelig liv. Men de som ikke var med på opprøret, de fikk leve gode dager som jøder, så du kunne ha en høy stilling. Josefus selv, han gikk imot opprøret. Han advarte de som gjorde opprør der, og stod utenfor muren og skrek til de: kom til fornuft, der ødelegger deg selv ved å gå i opprør mot romerne. Men de kastet steiner etter, så han måtte bare komme seg vekk. Han ble Romerrikets offisielle historieskriver om den hendelsen. Og Josefus, en veldig konservativ jøde, så noen jøder klarte å holde seg oppe i det sosiale systemet, mens andre ble solgt som slaver. Og det var en viss mistanke mot jødene fra romernes side. Og det var, ok, alle visste hvem jødene var. De var veldig mektige. De var utrolig mektige i den gamle verden. Og så kommer det tragiske, og det skjer i 135. For da har altså djevelen en ny strategi, og jeg tror det er han som har inspirert det som skjedde da. For da var der en sånn fanatiker blant jødene som hette Bar Kokhba. Dere har hørt om han. Bar Kokhba, han får med seg mange tilhengere. Og han sier: vi skal ikke ligge under romerne. Vi er født som et fri folk, og vi skal alltid være et fri folk. La oss kjempe. Og så har vi det som fant sted som hette Bar Kokhba-opprøret. Og dengang var det Hadrian som var keiser i det romerske rike. Og han var en klok keiser. De kloke keiserne i det romerske rike, de opererte på 200-tallet. Veldig mange av de var veldig, veldig dyktige. Og Hadrian slo det ned med jernhånd. Og før det så hadde Hadrian demonstrert
at det måtte bli følge av det som skjedde i Jerusalem, så han gjorde Jerusalem til en sånn en verdslig by, og etter dette opprøret så ble det helt vilt, for da ble jødene, de mistet all innflytelse i det romerske riket, og fra da så ble det forfølgelser mot jødefolket. De fikk ikke lov til å holde sabbaten, de ble tvunget til å spise svinekjøtt, de fikk ikke lov til å være som normale mennesker i riket, og det ble meget upopulært å være en jøde, uansett hvilken utdannelse du måtte ha. Og i denne tiden så spilte djevelen veldig aktivt på den strengen som heter søndagshelligholdelse. For inntil den tid så kunne de kristne dekke seg bak jødefolket som en sekt under jødefolket. Og de kunne si, ja, men vi har det gamle testamentet, det er vår bibel, og det er den samme bibelen som jødefolket. Så de kunne finne dekning for skytse fra Romerriket, for den kristne religionen var faktisk talt en ulovlig religion på det tidspunktet. Men de jødiske, de romerske ledere, de så gjennom fingrene på det. De var ikke noe interessert i å lage noen forfølgelse mot jøder, mot de kristne, eller mot de kristne. Så de kristne hadde gode dager egentlig fram til 135. Og så skjer det noe, for da blir det upopulært å ha noe som lukter av jødedommen. Og i den anledning er det at vi oppdager søndagshelligholdelse for første gang i historien blant de kristne. Da ser vi det. Og det var et vestlig fenomen. Det var rundt Rom by, og i traktene rundt Rom by, at de begynte nå å praktisere søndag som hviledag. Samtidig så holdt de lørdagen, sabbaten, som en slags fastedag. Slik at de holdt begge dagene en lengre periode, og så la de alle byrdene på lørdagen, slik at lørdagen ble den kjedeligste dagen i uken. Da fikk man ikke lov til å gjøre noe som helst gøy, men søndagen ble den store celebration-dag. Og det passet godt i det romerske riket, for Romerriket, der hadde man en felles helligdag, og det var søndag fra det andre århundrede. Vi har ikke veldig mye beviser for at de praktiserte det massivt i Romerriket i det første århundret. Der er tegn på det. Men fra det andre århundret så er en massiv samling rundt søndagen som ukens hellige dag. Og da er det klart som kristen, hvis du vil komme i godt lag med de som styrer i verden, så skal du bare begynne å holde søndag selvfølgelig. Da blir du akseptert. Så en form for det som Bibelen senere kaller for dyrets merke, ble sånn lokalt innført der. Men i den østlige delen av Romerriket så holdt de sabbaten. Og de holdt sabbaten helt fram til det fjerde og det femte århundret. Massivt i store deler av den kristne verden. Men når vi kommer til det femte, sjette århundret, så begynner det å bli massive lover. De kristne, de kommer sammen i konsilier, og så bestemmer de seg for at det er forbudt å holde lørdag som hviledag. Det er forbudt. Og da etter hvert, når vi kommer på 500-tallet, så er de som holder sabbaten, de må gjøre det faktisk alt i det skjulte. Og så kommer vi helt fram på 1400-tallet i Norge, for eksempel i Bergen, så ser vi at det er kristne som holder den syvende dag sabbat. Sånn at dette fenomenet har spredt seg utover. Og allerede på 400-tallet så har vi historikere som bor i Konstantinopel, Istanbul. Og disse historikerne, de er veltrente, de er jurister og historikere, de er kristne, litt open-minded, og en av de uttaler sterkt, jeg skulle ønske jeg hadde det på tavlet, men der skriver han at i den kristne kirke så holder vi sabbat den syvende dag som hviledag. Men i Rom og i Alexandria så holder de søndag, og det er på grunn av en tradisjon som går langt tilbake, skriver han. Så med andre ord, så er det det som startet der i 135 etter Kristus. Så her har vi denne kickstarten på frafallet, som Paulus advarte oss imot. Og så etter dette, så åpnes alle sluser. Og jeg samler litt sånn på forskjellige ting. Jeg har litt samlemani. Ikke sånn som de du ser på TV, hvor du må prøve å brøyte deg vei gjennom stua, og det ligger opp sånn til hodehøyde. Det er ikke sånn samling, men jeg samler på forskjellige ting.
Og jeg samler for eksempel på punkter som er frafallspunkter ifra den kristne religionen, ifra Bibelen, som ble introdusert. Og jeg skal lese opp for deg disse tingene som ble introdusert etter hvert, ok? Skal jeg prøve å oversette som best jeg kan fra engelsk. For eksempel så kommer jo apokryfen inn. Og du vet, apokryfen, det er disse ikke-bibelske bøker som ble skrevet i den intertestamentale periode, som ikke har autoritet, bibelsk autoritet. Den katolske kirke inkluderer disse bøkene i deres bibel. Ja, men de er ikke i den protestantiske bibelen. Så det blir introdusert. Og så har vi altså det med senere i middelalderen så blir det forbudt å lese Bibelen, og så i begynnelsen så seiler den prestlige klasse opp som sånn supermennesker. Prestene, de står over lekfolket, og de er liksom de blir sett opp til. Det blir et sånt veldig klart skille mellom lek og lærd, og det er veldig uheldig det. For vi er alle Guds barn, uansett om vi er pastorer eller vi er lekfolk. Så har vi kanonisering av de døde hellige. Det skjer rundt årtusen. Så kommer evig pine inn. Jeg hadde tenkt egentlig å snakke veldig mye om evig pine her den måneden, men det har gått annerledes enn jeg tenkte. For evig pine, vet du når det kommer inn i kirkehistorien for første gang? Cirka år 200 etter Kristus. Så i det andre århundret så er evig pine og sjelens udødelighet et faktum. Og han heter Athenagoras, han som første gang eksplisitt beskriver at sjelen er udødelig. Jeg er en kristen, jeg tror at sjelen er udødelig. Og dette var platonistiske kristne. Det var kristne som ønsker å forsvare den kristne tro overfor alle kritikerne fra det greske, fra det romerske rike, filosofer og den slags. Og så brukte de greske termer og greske definisjoner for å spre evangeliet. En god hensikt, men dårlig metode. Dårlig metode. Og så har vi hellige dager. Du vet, hver dag gjennom året er en hellig dag på en eller annen måte. En eller annen helgen som okkuperer hver eneste dag gjennom året. Så det er voldsomt fokus. Og hvert menneske i dette systemet har sin egen helgen. Og hvem var Martin Luthers helgen? Jeg tror det var Sankt Anna. Når det lynet kom og han følte døden nær, så ropte han på sin skytsengel. Sankt Anna. Min mor heter også Anna, så hun var jo min skytsengel, men på en annen måte selvfølgelig. Mødre skal jo være skytsengler for deres barn. Men så har vi altså Immaculate Conception, det vil si Maria ble født uten arvesynden, som man alle trodde på. Så har vi altså at man begynner å be for de døde, og be til de døde, og så kommer Indulgence, det vil si avlat, og det blir introdusert i 1190, rundt 1190 for første gang. Og så har du barnedåp. Du vet, barnedåpen, den kom inn i det andre århundret. Veldig raskt kom barnedåpen inn. Og i begynnelsen så var alle var enige om at selvfølgelig skal man være voksen når man døpes, selvfølgelig skal man være en troende, selvfølgelig skal det være i full neddykkelse. Men så begynner man sånn litt forsiktig og ja, men det er kanskje mer praktisk å bare ha noe vann og tømme over hodet, og vi er i en ørken her, og det er ikke noe vann. Så det begynner veldig forsiktig. Men du vet jo hva det står i Apostlenes gjerninger, og når denne Philip kommer med den etiopiske hoffmannen, så sier den etiopiske hoffmannen, han sier, der er det mye vann. Hva er det som hindrer å si at det blir døpt? Da husker det. Der er mye vann. Hva er det som hindrer å si at det blir døpt? Tror du ikke den etiopiske hoffmannen hadde med seg masse vannflasker på vei til Etiopia fra Jerusalem? Tror du ikke det? Det ville vært så lenge, bare noen få dråper. Men der står det at man skal ned i vannet. Og når Jesus ble døpt, så gikk han ned i vannet, og Jesus steg opp av vannet. Og dette er vranglære, dette er frafall fra den sanne tro. Og når det begynner å balle på seg, det ene etter det andre, så har du en svær liste, du kan lage et svært verk om dette her. Da begynner vi å snakke om altså et konkret frafall, og det er massivt. Så har vi altså Maria-tilbedelsen, som også snek seg inn. Maria, som etter hvert ble kalt for Guds mor. Det var ikke nok med at hun var Jesu mor, men hun var Guds mor, fordi at Jesus er Gud. Og hvis Jesus hadde en mor som heter Maria, så må jo Maria være Guds mor. Og det er jo så lett å assosiere henne som en del av guddommen da.
Og noen vil jo ha henne som en del av guddommen. Det er jo en parti i den katolske kirke som kjemper veldig hardt for at hun skal bli en co-redeemer, som de kaller. Hun skal bli en medfrelser med Jesus. Så vi er nå langt, langt inn i hedenskapen egentlig. Og så kommer latinen som et sånt offisielt språk, og vet du hva de tillot seg? Man tillot seg å si at det deres latinske oversettelse av den hebraiske og greske tekst, den var mer korrekt enn den opprinnelige. Og tenk dere det. Altså, uvitenhetens tid var nå et maksimum toppunkt der. Så, og så går det bare slag i slag, så kommer jo inkvisisjonen. Og vet du nå, jeg har bare så vidt begynt på listen. Den endeløse listen nedover. Og når vi snakker om at de første kristne formet evangelium, så er det veldig sant når vi sier at middelalderkirken deformerte evangeliet. Og det var derfor det var så viktig for Martin Luther å komme opp og si, vi må reformere dette deformerte. Og Martin Luther, han kom ut fra et veldig sterkt mørke, så når han kom der og fikk se disse nye punktene, så han veldig mange av punktene, men vi kan ikke forvente at han skulle se alle punktene nedover. Han så noen av de, for eksempel dette her med de døde stillstand. Du finner ikke Martin Luther som veldig gledelig skriver han, vi har en udødelig sjel, og de ugudelige kan aldri dø, og straffen skal være i all evighet. Hvis han hinter inn på det noen ganger, så er det med smerte han gjør det. Men stort sett så aksepterte han ikke denne ideen om evig pine og sjelens udødelighet. Men han var et barn, han var en platonisk kristen fra Augustins idealer, og han prøvde å fjerne så mye som mulig vekk av disse filosofiske kleggene som hang på han. Og han gjorde det veldig bra. Men når Martin Luther hadde gjort alt han kunne gjøre med å rense det som kunne renses, så gjenstod det mange ting som fortsatt skulle renses. Og da var det viktig at historien kunne fortsette noen år til, slik at det kom nye personer på banen som kunne se, wow, vi er glad i Martin Luther, vi ser frafallet. Men han så ikke alt, han Martin Luther. Det var flere ting som han skulle ha fikset på, og han gjorde ikke det. Problemet er jo det at når du får en disippelskare, så når Martin Luther er død, så blir man statiske lutheranere, så tenker man på at alt Luther har sagt er sant, og noen som prøver å gå forbi Luther, de er vranglærere. Og de ble behandlet slik av lutheranere noen ganger, for lutheranerne de hadde sannheten. Og når kalvinistene kom, det var ikke så mye spenning da, men Zwingli var det mye spenning mellom Luther og Zwingli. Og Luther er ved en anledning, de hadde snakket om transubstantiation. Hva er det på norsk? Transubstantiasjonslæren. Og der hadde de trettet litt. Og Luther, han var en hard nøtt, han altså. Han nektet å hilse på Zwingli. Zwingli hadde gjort veldig mye godt. Men han nektet, han var sur på Zwingli. Og de kjenner seg imellom, disse guttene noen ganger. Men etter hvert, når Luther er død, de magisterialske reformatorene, de er døde, så kommer vi til nye generasjoner, og da blir det fart på sakene. For på slutten av 1500-tallet så er det en hel menighet som kalles for baptistmenigheten i England, som faktisk begynner å holde sabbaten hellig. Og de kalles for syvende dags baptister. Rundt 1600 der står de frem. Og baptisten hadde jo oppdaget det med voksendom, troende står på, og det gikk virkelig fremover. Men Luthers evangelium, det trengtes å bli pusset litt på. Og vår Herre hadde en mann for det pusseriarbeidet, og han hette John Wesley. Og John Wesley, han oppgraderte Luthers evangelium. Og Ellen White oppgraderte Wesleys evangelium. Og nå er vi her. Den beste boken som er gitt ut når det gjelder Guds vidunderlige evangelium, den mest balanserte bok som finnes i verden utenom Bibelen, det er boken Veien til Kristus. Min gode venn som dessverre er død, Gunnar Gustavsen, han bar alltid Bibelen og Veien til Kristus i sin veske. Og bibelordbok. De tre bøkene hadde han alltid med seg. Og personlig så har jeg lest Veien til Kristus mange ganger. Og jeg hadde en tradisjon, jeg har ikke sagt dette på 15 år, så jeg bare får, det er jo litt artig da, på en måte. For når jeg studerte på Newball, så hadde jeg en vane, man skulle nesten ikke si det til en sånn svær fornem forsamling, men jeg hadde en vane at når jeg skulle på toaletten,
så hadde jeg veien til Kristus liggende der. Og jeg bestemte meg hver gang jeg satt meg ned, ikke når jeg sto, men hver gang jeg satt meg ned, så skulle jeg lese et kapittel. Så det ble mye sitting der, vet du. Og vet du noe? Jeg leste gjennom fra perm til perm, jeg tror 10 ganger på den måten. Så one sitting, one chapter. That's the rule. Og da kan man komme gjennom litt av hvert da. Men de forstod disse tingene. Og vet du, for å gjøre en lang historie kort. Når mileritbevegelsen kom, og når syvende dags adventistfolket kom frem, så skulle det siste pusseriarbeidet finne sted. Og det kan høres veldig arrogant ut det jeg sier nå, men jeg tror syvende dags adventistene var siste stoppet. Nå er syvende dags adventistene, de har holdt på i 150 år, over 150 år, og nå er vi kanskje kommet til det punktet at Gud vil rense ut det som skal renses ut, og renses inn det som skal renses inn. For nå har vi blitt så postmoderne, og kulturbevisste, og så fisefine, og akademiske, at nå er det virkelig behov for å komme ned på jorda igjen, så vi kan finne bakkekontakten. Og jeg tror at vår Herre vil rense dette folket. Han vil rense meg. Jeg ber om å ikke rense meg ut. Heller fortell meg de grusomme sannheter om min karakter, enn å bare rense meg ut, hogge meg av. Jeg vil til himmelen. Ikke for at jeg selv skal fornyte det, men for at Guds ære kan bli opphøyet i at jeg kommer til himmelen. For det er til Guds ære at jeg blir frelst. Det er til Guds ære at du blir frelst. Og det er ingenting Gud ønsker mer enn at vi skal bli frelst alle som en her. Og derfor er det viktigste vi kan tenke på i disse dager, ikke hvilket hus vi skal ha, eller hvilken bil vi skal kjøpe, men hva kan jeg gjøre for å bli frelst? Hvordan kan jeg tro på den riktige måten på Jesus Kristus, så jeg blir frelst? Hvordan kan jeg unngå å gå etter disse disippelskaperne og følge de i stedet for Jesus? Hvordan kan jeg unngå alle de der skjærene i sjøen som finnes i dag? Det er et mareritt av forvirring iblant oss. Du har de mest ytterliggående konservative, som er det mest ekstreme, David Koresh. Og så har du det mest ytterliggående på den liberale siden, som forteller at hvis du står imot fristelser, så er du en legalist. Hva gjør vi med en sånn en gruppe? Kanskje vil Gud splitte oss. Kanskje er det det beste. Men det vil skje en renselse. Og Guds folk vil bli testet. Og vi har det så klart fra Bibelen, alt som vi skal tro på, alt som vi skal leve etter. Og vi har den oppgradert med Ellen White sine skrifter, en sann profet fra himmelen. Ellen White skriver at enten så kommer jeg fra Gud, eller så kommer jeg fra djevelen. Der er ingen mellomvei. Hun er Guds talerør for denne menigheten, enten du liker det eller ikke. Og hun er blitt salvet til å tale sannhet for vår tid. Hun er en profet i klassisk bibelsk forstand. Hun oppfyller alle kriteriene for en bibelsk profet. Og kvaliteten på det hun har skrevet, det er i klasse med Bibelens inspirasjon. Hun er ikke en kanonisert forfatter, men hun er en inspirert forfatter. Og samme kvalitet av inspirasjon er i hennes skrifter som du finner i Bibelen. Det er voldsomme ord det jeg sier, men jeg mener det. Hun er profeten for denne tid. Jeg har disse mormonerne som kommer til meg, og de snakker om Joseph Smith. Det kan ikke sammenlignes. Det er som to forskjellige planeter. Ellen White er så suveren i forhold. Alle punktene passer på Ellen White, ifølge Bibelen. Men det er mye, mye som ikke passer med Joseph Smith. De levde samtidig. Joseph Smith ble drept i 1844 av en mobb. Det samme året så sender Gud det første profetiske visjonen til Ellen G. White. 1844 i desember. Den ene faller av, og den andre kommer til. Jeg tror den ene ikke er ekte. Jeg tror den andre er ekte. Så i vår tid så gjelder det at vi er lydhøre, at vi leser Guds ord, og at vi får med oss tiden vi lever i. For Jesus kommer snart igjen. Jeg vet ikke når han kommer tilbake, men at vi ser oppfyllelsene. Kikk på Rom, kikk på Washington, kikk på menighetens tilstand iblant oss, så ser du at det må være mange ting på gang.
Må Gud hjelpe oss, må Jesus Kristus bli opphøyd i alt vi gjør, og må vi finne oss i å bli ydmyket hvis det er det som er Guds vilje for at vi skal bli bedre mennesker. Må Gud hjelpe oss, skal vi be. Kjære gode Gud i himmelen, vi takker og vi priser deg for at du elsker hver eneste en i denne verden. Uansett hvilken religion eller hvilket kirkesamfunn de måtte tilhøre. Du har så mange barn rundt omkring, og du lenges etter å samle dine barn. Du lenges etter å komme tilbake og ta dine barn til deg, så vi alltid kan være sammen i alle evigheters evigheter, og gjøre slutt på synden og elendigheten og lidelsen en gang for alle. Gode Gud, må du hjelpe oss så vi er utholden, overbæren tålmodige, at vi har alle de kvalitetene som åndens frukt tilsier. Hjelp oss, vi trygler deg, vi ber deg, Jesu Kristi dyrebare navn. Amen.